Frontkjemperne! Nordmenn i SS! En frontkjemper er en soldat som kjemper ved fronten i en krig. Januar 1941 opprettet Quisling regimen Nordland, en frivillig norsk avdeling av det tyske Waffen-SS. De kjempet på grensen til Sovjetunionen fordi de ville slå Stalin for godt. De var altså på tyskernes side. Her ser vi lederne av SS-divisjon Viking når de besøker Østfronten. Fra venstre, Heinrich Himmler, Vidkun Quisling og general Felix Steiner. Waffen-SS var den militære delen av det tyske SS og Nazipartiets beskyttelsesavdeling, som etter hvert ble en sentral institusjon i Nazi-Tyskland. De i underkant av 6000 nordmenn som meldte seg inn i Waffen-SS ble fordelt på ulike avdelinger. Divisjon Viking, regime Nordland, Vestland og Germania, og senere Divisjon Nordland. Divisjon Nordland var rent tyske avdelinger, men avdelingene Den norske legion og Skijegerbataljon Norge hadde norsk befal og kommandospråk. Nordmenn var også knyttet til SS-propagandaenheter, og det ble også rekruttert i 4 politikompanier. De 4 politikompaniene jobbet aldri som selvstendige avdelinger, men var knyttet til større frontavdelinger. Det var først omkring 300 nordmenn som frivillig meldte seg til tysk krigstjeneste i divisjon Viking i januar 1941. Men etter kort tid meldte det seg mer enn 1000 frivillige. Noen av disse kom til divisjon Viking, men de fleste kom til den norske legionen. I underkant av 6000 nordmenn var i løpet av krigen i tjeneste i Waffen-SS. I vervingspropagandaen ble det lagt vekt på at Waffen-SS var et militærkorps hvor soldater fra det nazistene kalte germanske land var likestilt. I rekrutteringen av den norske legion ble de frivillige gitt løfter om at de skulle kjempe i rent norske avdelinger i Finland. Dette løftet ble ikke holdt, og nordmennene ble i stor grad underlagt ren tysk styring og stort sett sendt til andre steder enn Finland. Nordmennene ble også lovet gårdsbruk etter de var ferdig med tjenesten. Dette ble heller ikke holdt, og ble derfor ikke noe av. Ivar Skarlo var bare 16 år da han meldte seg frivillig til å være en av frontkjemperne. Selv om det var frivillig, var det mest påvirkning fra kamerater og masse reklame. Ivar var nysgjerrig og hadde lyst på noe å gjøre. Nå angrer han veldig på at han meldte seg inn. Når han først hadde fått på seg uniformen, var det ingen vei tilbake. Det hadde vært som å henrette seg selv. Han var i Kaukasus, på vei mot Stalingrad, i Kroatia og utenfor Leningrad, der tyskerne mistet 21 000 mann i løpet av 3 januaruker i 1944. Han er sint for at foreldrene ikke var tøffe nok til å stoppe han. I ettertid har det vært vanskelig å leve. Folk trodde han var nazist, og han fikk derfor et slit med å skaffe seg jobb. Han var ikke nazist, ikke på noen måte. Han hatet nazistideen. Sånn så Ivar ut når han var 85 år gammel. Han døde nesten like etter dette bildet ble tatt. Som dere ser, har Ivar bare én arm. Det ser vi nå snart. Der. Den andre mistet han da han var frontkjemper. På østfronten falt eller ble det samlet over 700 nordmenn. De som var frivillige i Waffen-SS ble etter krigen dømt som landssvikere. Men man undersøkte derimot ikke om de hadde begått krigsforbrytelse. Man undersøkte heller ikke om de hadde vært involvert i massakrer på jøder og annen sivilbefolkning.
Under rettsoppgjøret i Nürnberg etter 2. verdenskrig ble hele Waffen-SS dømt som en krigsforbrytelsesorganisasjon. Her ser dere et bilde som viser funn etter noen frontkjempere. Denne steinen er til minne om 177 norske frontkjempere som falt i kampen mot kommunismen 1941-1943. Steinen står ved den hellige Aleksandr Nevskijs kirke, også kalt Den blå kirke. Kildene vi brukte var Waffen-SS, Holocaust, hefte fra Gunnar og NRK. Og denne prestasjonen er laget av meg, Hedda Hornes og Kari Rød.